Yes, ny stream. Velkommen, velkommen. Som alltid på de søndagene så tenkte jeg det skulle være lite undervisningsopplegg. Jeg tror ikke vi tar så mange oppgaver i dag. Jeg tenkte egentlig mer å spille litt. Og så kommentere litt underveis. Ha litt tenketid, så får vi noe ut av det. Så er det allerede litt aktivitet i chatten vår på Twitch. Det er bra. Det skal være mulig å donere masse penger, så det er bare å gjøre det. Jeg tror jeg bare skal prøve å slenge meg med på en turnering her på Leeches, eller se om det er noen som har lyst til å spille. Så det er selvfølgelig bare å utfordre meg hvis det er noen som har lyst til det. Kanskje vi kan ta Hourly Blitz, den er snart ferdig da, det var litt dumt, skal vi se. Ja, vi tar bare noen casual games forløpig, og så slenger vi oss på en turnering etterpå. Det er bare å si fra hvis lyden er dårlig, eller om bildet er dårlig, eller ja, når det er jeg som sitter her da, så bildet er kanskje dårlig uansett, men lyden den er kanskje grei. Så er det bare å skrive. Jeg tenkte vi spille litt på Leeches. Sveisen, ja. Jeg kan prøve å fikse litt på sveisen. Sånn, kanskje bedre. Ta gjerne imot tips der. Nå fikk jeg et game her. Kjører på. D4. G6. Moderne greier. Ta sentrum. Her har vi litt muligheter. Mange ting vi kan... Flott bilde av nydelig vann. Ja, flott. Den, ja. Skal vi se. Tenkte kanskje å spille den her, men det er mange muligheter. Jeg kan ta sentrum på flere vis. Jeg tar hele sentrum med disse tre bønnene her, siden jeg får lov. Ut med brikkene. Så her blir jo kongindisk forsvaret av sort, stiller seg opp slik. Ganske moderne åpning, ganske skarp åpning. Så får vi se, jeg har spilt en litt rar variant her nå, så får vi se om det er noe min motstander er kjent med. Jeg har spilt et litt rart system her, synes jeg. Men det kan hende min motstander har mer peiling enn meg, det har skjedd før det, så jeg skal ikke utelukke det. Da kommer vel den, tenker jeg. Og så hesten inn der. Nei. Jeg ville kanskje trodde han skulle gå inn der. Gikk i stedet ned igjen. Hjem igjen der. Ja vel. Nå kommer vel F5, tenker jeg. Den kommer vel nå. Spørsmålet er hva jeg kan gjøre for å hindre. Jeg kan vel ikke hindre det på noe vis, men jeg kan gå hit, og så kan jeg være litt fleksibel på hvilken vei jeg skal rokere her. Alt ettersom hva sort gjør. Får vi se. Så får vi se. Tar jeg selvfølgelig gjerne imot innspill til åpninger og hva jeg skal spille og alt sånt i chatten. Bare send inn hva som helst, egentlig. F5, spørsmålet er om jeg skal ta den eller om jeg skal la det stå. Jeg tror jeg tar den. Tar med hesten, ja. Kanskje jeg skal hit? Eller skal jeg kan ta den og så sjakke her, og så mister han rokaderetten. Men da har han også fått, eller hun, har fått en bonde inn i midten der, så jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal finne på her. Må tenke litt. Jeg har lyst til å ha dette feltet her da, for en hest, så hvis jeg tar på F5, så mister jeg kontrollen der. Jeg var kanskje slut med bråt før rokadering. Nei, man skal som regel rokere før man begynner å tulle med bønnene, det er riktig det. Ja... Nei, jeg har litt lyst til å bråte mer her. Jeg bryter opp her. Det er kanskje litt risky nå. Men det her er jo igjen en plan. Jeg har ikke lyst til at sort skal ta den, for den løperen her er jo... Kan bli ganske god. Prøv å beholde den. Vel, vel. Jeg tror jeg går hit, faktisk. Beholde den enn så lenge, så utsetter jeg den avgjørelsen litt. Kan jeg ta den etterpå, hvis jeg får sjans. Dit, ja. Tenkte jeg kanskje å gå inn her, eller kanskje jeg skal rokere langt, eller jeg kan også rokere kort, så jeg er uendelig med valgmuligheter. Jeg går hit, tenker jeg. Nei, det gjør jeg ikke, jeg går hit. Sånn. Ja. Har fått sort i en ganske grei binding her. Litt irriterende, ikke så lett å komme seg ut av. Sort rokerer kort. Jeg tror kanskje jeg skal gjøre det samme, så ellers blir det litt for drøyt. Kanskje rokerer jeg langt her. Jeg kunne jo kanskje gått det, men jeg gjorde noe annet. Rokerte kort, det er ofte litt tryggere å rokere den veien her.
rokerer man motsatt side av motstanderen, så blir det ofte veldig skarpt spill. Tenkte at det var ikke helt nødvendig å imitere til det her. Står vel egentlig greit, sånn som det står nå. Litt dårligere tid, men det er ikke helt krise enda. Greit å spille med litt tid på klokken, særlig på nett, hvis man skal prøve å få noe ut av de partiene. Det kan bli veldig hektisk hvis man har spiller sånn ett minutt, sånn som vi pleier å gjøre. Da blir det veldig vanskelig å henge med. Ok, så det trekker veldig mange her kunne tenke seg å spille. Jeg gjerne løper den opp til H6, og så bytter disse, for den løperen står nærme kongen til sort. Men denne løperen her er ikke så veldig god akkurat her. Står og stanger i eget sentrum. Jeg tror den skal få lov til å stå der den står. Enn så lenge. Den her også, litt ulogisk. Sort kan ta, og så åpne opp fabrikkene sine. Jeg tror jeg skal spille her borte på dronningfløyen. Men hvordan? Det er jo spørsmålet. Kanskje tårn D1 og så forberede C5 kan være aktuelt. Eller kanskje kjøre på med disse. Og kanskje tårn D1 litt unøyaktig. Men la gå. C5 kan jo være en plan. Prøv å angripe bondekjeden til sort. Dekker jeg den med så mange brikker jeg klarer. Holder på det feltet her. Så fikk jeg løperpare. Det tror jeg ikke var spesielt lurt spilt av sort. Nå har jeg to løpere. Det er jeg fornøyd med. De jobber godt sammen. Nå står den her veldig godt midt på brettet, og den her er fortsatt ikke spesielt aktiv, så jeg tror jeg er fornøyd her, altså. Ganske fornøyd med hvit, men sort kan få inn en hest hit, og det er litt irriterende. Den kan bli veldig god. Enn så lenge så må jeg bare tillate det. Kan gå inn hit. Den kanskje. Jeg går hit, og så prøver jeg å få... Og til noe spill i C-linjen, tenker jeg. Jeg kan alltid gå ned der og ta den. Jeg vet ikke om det er noe jeg har lyst til akkurat, men den løperen står ganske trygt der, så foreløpig, så... Da tror jeg skal ha den der. Dronning G4. Nå kan jeg spille F3, og så jage vekk den, men da svekker jeg feltene mine på kongefløyen veldig. Jeg tror likevel det kan være et lurt trekk her, bare få et tempo på den. Vinne litt tid, jage den vekk, og så se om jeg kan få i gang det spillet mitt på dronningfløyet. Men det gikk veldig tregt her. Det gjorde det. Det gjorde det. Er det bare å tenke? Jeg går helt sikkert hit eller noe sånt, tenker jeg. Synes det ser ut som en god plassering av dronningen bort her. Og så hvis han blir jaget, så kan han velge mellom litt ulike trekk. Den hesten her er i midten er ganske sterk, men forløpig så gjør ikke den så veldig mye. Den er ikke så veldig skummel der den står nå, men samtidig er det alltid noe å ta hensyn til da, det der. Prøv å gå litt på her da. Sort truer ingenting forløpig. Han kan doble her hvis han vil, men det skjer ingenting av den grunn. Truer ingenting på F3, det har god dekning, og så kan jeg prøve å få til noe her etter hvert. Men kanskje B5 er en plan. Fanget mellom to stoler, ja. Ja. Takk for god innspill i chatten. Det er veldig viktig. Viktig poeng det, ja. Hvite løperen din står fanget mellom to stoler, ja. Der var det jaggen en gaffel, men det får være greit, tror jeg. For her får jeg litt spill på dronningfløyen. De løperne er ganske gode. Det jeg burde sett her nå, det var at sort kan spille løper H6 her. Det er litt irriterende. Da får han aktivisert den, samtidig som han truer her. Ja, kommer det mange gode innspill i chatten. Forenklingsspill nå, det hadde vært en drøm. Har litt dårlig tid. Prøv å bryte opp her da, og forenkle maks. Maksimal forenkling med C6. Ja da, vi går på. B6 nå spiller i A5, og så blir det masse forenklinger her borte. Mindre å regne på. Mer bytte, der ja. A5, slag, og så går jeg bare på, gyver løs. Ser man det at den hesten på D4 hadde kanskje en litt større verdi enn det tårnet mitt på C1, det er i hvert fall det jeg tenker nå. Så står helt sikkert svart godt på papiret her, men med en kvalitet over, men de tårnene, de gjør ikke all verden her borte. Nå tar jeg den, og så har jeg en fribodende langt fremme. Tror ikke det var nødvendigvis veldig lurt å gi fra seg den hesten, selv om det sikkert var et godt trekk, altså, for all del, men rent praktisk så tror jeg det var litt ugunstig for sort.
litt lite praktisk, men jeg har 38 sekunder igjen her, så jeg tror ikke jeg skal si alt for meget. Må prøve å få inn den bonden i mål, dekket av løperen. Det er fint. Kan jeg prøve å komme meg ned her og bytte litt. Den løperen står jo litt passivt på E4 akkurat nå, men gjør en veldig god forsvarsjobb. Her tenker jeg at jeg bare bytter jeg, altså. Bytter disse to. Så har jeg to fribønner nå, langt fremme. Nå går jeg dit. Tror jeg den, og tror jeg den. Dette her må være greit, vel? Bør jeg kanskje begynne å lufte litt her. Tilfelle det kommer noen motangrep. Hit nå. Skal vel han hit og hit, tenker jeg. Det er vel det som er planen. Ikke helt hvordan jeg skal hindre det. Gjorde ikke det. Gikk dit for å ta den i stedet. Det var ikke dumt. I det hele tatt. Ikke helt hvordan jeg skal hindre dette. Så går han dit. Litt ugunstig akkurat dette her. Da får jeg gå dit da. Han tar den med løperen, tror jeg. Ja, jeg har fortsatt den da. Men nå må vi speede opp litt. Kanskje få den her med. Ikke all verdens med tid. Kanskje få den inn på C6. Sånn, ja, det er greit. Jeg kunne bare tatt den også. Det var dårlig spilt, men ok. Sånn, her har vi en offiser over. Det her bør gå. Selv om vi har litt dårlig tid. Og såpass god kontroll her. Så mange enkle trekk å spille at det her bør ikke være noe stort problem, egentlig. Så bare går vi på her, bytter litt, og så kommer vi til å vinne, tenker jeg. Får vi en kongen i stillingen her, så ja. Fint, litt kaos på slutten, det gikk greit til slutt. Vi mistet en bonde etter hvert, men vi fikk inn den strategien da, om å gå og guffe løs her. Det er åpenbart her hvit skal spille da. Ikke så veldig gunstig å begynne å flytte på bønnene her borte. Da åpner man bare opp for de brikkene til sort. Det er veldig, veldig uklart hva sort skal gjøre med de lette offiserende sidene. Hesten kan gå inn her. Men den gjorde ikke så veldig mye der. Vi kan jo se videre her at sort fikk vunnet en kvalitet etter at jeg ga bort den. Kunne gjort det i flere trekk. Gjorde det her. Og så tenker jeg at denne stillingen her er et godt tidspunkt å ta en liten vareopptelling på. Her burde nok sort gjort noe annet, kanskje slått ut den for å hindre det bondefremstøtet med C6, for da fikk jeg låst strukturen veldig. Og da fikk jeg brytt opp på veldig gunstig vis her med A5. Da ble det veldig vanskelig å forsvare seg for sort. Så selv med en kvalitet under, så fikk vi et ganske bra spill. På grunn av den løperen her gjør en kjempejobb med peke her, og så har vi den også som kom med i spill på slutten. Det gjør jo en god forsvarsjobb her allerede da. Kan du bare se her, det var jo ikke en veldig god avslutning. Jeg burde nok ikke bytte dronning, jeg burde bare tatt med tårnet, tror jeg. Det er alltid greit å gjøre det hvis man ønsker å spille safe. Her burde jeg helt sikkert også bare slått ut den, og så gått rundt her. Det hadde vært langt enklere det. Men jeg skulle være fancy, og så ble det bare tull i stedet, men det gikk fint. Fikk med hvitfeltsløperen, alle brikkene må med i angrepet, det er en grei huskeregel. Ja, og så fikk vi guffet litt på her. Jeg har jo litt aktivitet i chatten. Magic Andy sier at den guffestrategien var instruktiv. Hvis man er i tvil, så er det alltid lurt å guffe litt på. Ja. Ny motstander. Prøv en ny åpning. Min motstander spilte i sted kongindisk. Jeg tror vi spiller noe annet. Jeg spiller denne her, og så blir det Benoni i stedet. Det er en åpning som kan minne litt om kongindisk, men bondestrukturen er litt ulik. Benoni sier altså jo, det er riktig. Dobbelt N. Så spiller min motstander en veldig skarp variant her. Flick knife angrep heter dette her. Mange bønder i sentrum. Tar sikte på å rulle over sorta med E5 etter hvert. Så nå spilte jeg springer F til D7. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg gjorde det. Jeg har glemt teorien her, tror jeg. Går tilbake igjen her. Og så prøver jeg å bytte vekk denne løperen på C8, for det er ofte en sånn problembrikke sort har i Benoni. Den står alltid litt arbeidsledig på C8, så får man byttet vekk den, så føles stillingen litt enklere å spille. Står litt krampaktig med sort, så da er det ofte lurt å bytte litt brikker da, men ikke alltid det er hipp som happ hvilke brikker man bytter. Det har ofte litt å si, så her var det hvitfelteren som var problemet, så da var det den som fikk byttet den først. E5.
Ok, min motstander har kanskje sett for seg at E5 kan være gunstig her. Den står i slag da, for to brikker. Så, så vidt jeg kan se, så vinner ingen bonde, men det han gjerne tenker er at E5 skal følges opp med F5, og så skal man låse for den løperen der, samtidig som man får i gang angrepet sitt. Men jeg har ikke helt troen på det her, altså. Jeg tror han har litt for lite brikker i angrep til at dette skal fungere som i lærebøkene, men det kan jo hende. Det jeg kan gjøre her er å spille E4, og så få hesten med. Jeg vet ikke om jeg er så desperat at jeg ønsker å offre bonden tilbake. Men hvit får gjerne litt press her da, hvis han får spilt disse to trekkene her. Løper G5, og så binding da, med springer E4. Ja, litt spørsmål fra Magic Handy i chatten. Det tenker jeg Asbjørn kan svare på, jeg. Hva som kjennetegner åpningen Benoni og stavestink er egentlig Benoni. Jo, det er for så vidt riktig den grammatiske, det grammatiske poenget til Magic Handy her, det er riktig. Staves Benoni. Det som kjennetegner åpningen, jeg vet ikke helt om det er bondeformasjonen, jeg, med disse bøndene på D6 og C5 støttet opp av løperen på G7. Minner egentlig litt om dragevarianten, synes jeg, i siciliansk. At svart kan nesten tillate seg hva som helst, så lenge man får liv i den løperen på G7. Er det to ulike åpninger? Nei da, Benoni og Benoni, det er samme åpning, samme som at Meny og Meny er samme butikk. Er arbeidsledigheten til løperen som avgjør om det er Benoni eller Benoni? Nei da, det er fortsatt Benoni, det kan være en dårlig Benoni. Det samme som at en butikkmedarbeider på Meny og Meny, det er samme greiene, selv om han på Meny har mye mer å gjøre enn han på Meny. Så det er et fett. Håper ikke at det ble for innviklet for folk. Jeg tror ikke det ble det, altså. Hvis jeg spiller E4 her, for å snakke om partiet da, E4, springer E5, bytter litt. Nei, ja. Jeg tror jeg spiller dronning B6, jeg. Det er det som typisk skjer i sjakk da, hvis man sitter og regner på et trekk, og så ser man at det er ikke noe særlig, og så spiller man et trekk man ikke regner på i det hele tatt, som umulig kan være bedre. Det var det som skjedde her. Dette var neppe noe bedre. Det var sannsynligvis grusomt. A5 var bare et godt trekk. Det tenkte jeg ikke så veldig mye på. Får gå tilbake igjen da, og så forberede C4 fremstøte. Skape litt spill her. Litt plass for hesten. Der kom løper G5 som vi snakket om. Litt småekkelt dette. Prøver kanskje å få inn den igjen da. Det vi kan gjøre nå, det er å spille springer E4 uansett. Det gjorde han ikke, han kunne spilt det. Velger jeg stedet å okkupere det feltet med løperen, men da tar jeg den bonden her på A5, og så har jeg fått to bønder for bryderiet nå. Da begynner det å se litt bedre ut, så tar jeg med F-bonden for å sikre støtte med tårnet der. Dronning G3, jeg gyver løs jeg, og guffer på som i forrige parti. Så får vi et skift av mine primære åpningstrekk med sort. Er Benoni noe å anbefale som enkel og grei åpning, eller? Ja, da, det er en veldig enkel og grei åpning. Spill Benoni, og livet vil smile. Det er litt skarpt, Benoni. Det er ikke så enkelt å spille uten å ha sett noe som helst før. Det er fordi det er en åpning som gir veldig mye ubalanse. Og så er det en strategisk, ganske risky åpning. Der var det gaffel. Sett deg gjerne litt inn i det. Men du er såpass god, Kristoffer, at det går nok helt fint. Med et skift av dine primære åpningstrekk med sort, det ville vært et voldsomt skifte å spille Benoni sammenlignet med det du spiller til vanlig, men hvis dine primariske instinkter sier at det er lurt, så skal ikke jeg si noe på det. Da ble det seier, gitt. Vi kan jo ta en sånn rask repetisjon. Det gikk litt fort, det ble mye snakk om Meny og annet tull, men her står vi i hvert fall. Benoni, han offrer en bonde her, og så går han på med F5, og det er sånn typisk bondebrudd offer som man ser i lærebøkene. Ser veldig vakkert ut når det fungerer. Dette fremstøtet her. Jeg prøvde å få det til å funke selv. Det går aldri i praksis. Får det aldri til. Det er vanskelig. Det må times perfekt. Det var ikke timet perfekt her, for det sort står veldig solid. Veldig enkelt å komme seg ut av bindingen med dronningen, som ofte er tema til hvit. Den oppstillingen her knebler sort litt grann. Det er alt for få brikker igjen på brettet dette fungerer. Det er alt for enkelt for sort å komme seg løs. Jeg har mange bondebrudd her. Den er litt svak, den er svak. Så det kommer ikke til å fungere i praksis, tror jeg. Det blir for enkelt for sort å spille her. Kunne jeg spilt E4 også, spilte C4. Og så var det en bonde over. Og så hver gang hvit slår her, så er det alltid lurt å ta med den da. For å støtte opp om her. Det var derfor jeg gikk med det tårnet til E8, og ikke det.
For jeg vet at det her kommer til å bli nyttig senere. Altså B5, og her er det åpenbart at sort har veldig, veldig fint spill. To bønder over, og selv om hvit har to løpere, så er ikke det nok her, altså. Fikk vi hestene med, og så ser vi det at hvit har ikke så mange felter for dronningen. Kan gå hit og hit. Ingen av de er kanskje veldig fristende, men mye bedre enn det som skjedde i partiet, for det tillot en familiegaffel, da. Her er jo kanskje familiegaffel. Det inkluderer jo både altså, far, mor og tante og onkel her, åtte på å si. Det gaffler jo nesten alt som er her. Så her kunne jeg velge å vrake. Jeg tok selvfølgelig dronningen, da. Og så var det gjort. Det var bra. Forløpig så har vi 2-2. Kan vi se om det er noen turneringer her, da. Jeg vet ikke om det går an å få opp det her. Noen anbefalinger på de viktigste åpninger å studere for første reisgutte. Hvis man er litt fersk, så vil jeg absolutt anbefale. Jeg kan jo bare se om jeg kan få satt opp en study her, da. Jeg har jo noen studies her, så kan vi legge til en her. Ja da. Ja, den kan alle se. Alle kan se den her. Den er public, så den er bare å gå inn på hvis man vil. Study på Leeches. Ja, åpninger, åpningsanbefalinger da. Sånn, tar det fra hvite siden, av med computeren. Tja, hvis man er hvit da, det absolutt vanligste er å spille E4. Det er gjerne det de fleste lærer først. Det gir litt mer åpent spill enn hvis man spiller D4, som jeg gjerne gjør. Eller C4, som jeg også gjør. Det er også enda mer lukket spill. Det er mer av strategisk karakter. D4 er kanskje en liten blanding av E4 og C4. Da. Det kan bli åpent, det kan bli lukket. Hvit kan bestemme litt selv. Ved E4 så blir det ofte ganske åpent spill, nesten uansett hva hvit har planer om. For det sort nå kan nærmest bestemme åpning helt fritt. Han kan spille E6, E5, D6, D5, C6, C5, og så flytte hestene ut, og G6 og B6. Det er så utrolig mange muligheter sort har her, så man må være forberedt på litt av hvert. Men trøsten er at hvit står ikke dårlig etter 5 trekk her, nesten uansett hva man gjør. Ikke etter 10 heller, hvis man har spilt litt sjakk og er litt trygg på åpningsfasen av spillet. Så vi kan jo bare ta en sånn rask titt på D4, for det var det jeg spilte og ble møtt av i partiene nå. Jeg spilte jo Benoni, som går slik. Sånn, og så skal sort ta her, og så få ut løperen denne veien. Her er det veldig mange måter hvit kan kontre etterpå. For det første så er det allerede her muligheter for avvike. Man kan spille den, som igjen ikke er sånn voldsomt anbefale. Man kan også spille løper G5. Trompovski heter det. Det var noe av det første jeg lærte med hvit. Det tar sort litt ut av kjente farvann. Det kan være en lur åpning å terpe litt på. Og det her er også ting vi kan se på disse søndagsøktene våre. Hvis det er noen som sender inn og ønsker om en åpning eller noe lignende, så tar vi en øks på det, altså. Løper F4, da blir det London-systemet, også veldig lukket spill. Trompovski derimot er mer aggressivt, blir ofte mer ubalansert. Ofte fordi hvit bytter bort en løper mot en hest, og så kanskje sort får en litt dårlig bonusstruktur. Det beste eksempelet på hvor ubalansert Trompovski kan bli, jeg kommer gjerne ved C5 da. Spiller hvit kanskje løper slår F6, sort svarer med G slår F6, og så spiller hvit D5. Dette er eksempel på Trompovski, og det her ser man at det er jo veldig stor ubalanse. Hvit har fin bonusstruktur, men sort har 2 løpere. Og når den løperen kommer hit, så kan den bli veldig god. Så det er hvit gjerne skal prøve å stoppe da. Spille C3 for eksempel da, for å prøve å stoppe den løperen. I senere tid så har D5 en gang her uten å slå blitt mer populært. Altså hvis dronning B6 får komme seg ut av eventuelle bindinger og presse her, så spiller man vel bare springer C3. Og så dame slår B2, løper D2, og så får man masse spill med hvit. Som kan være ganske, ganske morsomt her da. Kanskje sånn for eksempel, og så E4. Og så spiller man gjerne noe slikt. Det her er dekket i mye, mye litteratur, men det blir ofte veldig spennende spill. Ofte i Trompovski så må hvit være forberedt på å gi denne B2-bonden. Samtidig så får hvit veldig aktivt spill da. Setter sort på en helt annen prøve ved å spille slik, enn ved å spille slik. Men det kommer helt an på spillestil selvfølgelig. Ja, flott, men da tar vi litt åpningsstudier på søndagen også. Vi har hatt litt oppgaver og litt sluttspill. Vi kommer til å ta litt forskjellig selvfølgelig. Så bare send inn forslag, enten direkte til meg her på Leeches, eller i chatten her, så noterer vi det.
Det aller vanligste man gjerne møter da, hvis man spiller D4, det er D5. Og det er det også Kristoffer i chatten spiller, tror jeg. Han pleier å spille en åpning som kalles semislavisk. Den er jo ikke kjent for å være veldig enkel å kunne. Vi har hatt noen økter der vi, Kristoffer, og da går gjerne spillet slik. Her er utgangsstillingen i semislavisk. Og så har vi gjerne, ja, jeg skal ikke si at vi har spesialisert oss på denne varianten. Vi har bare spilt den masse. Vi kan jo ingenting, selvfølgelig. Men med denne varianten her heter Botvinniks semislavisk og er ja, relativt relativt skarp, kan vi kanskje si. Dette greiene her. Så kan man spille Tornbien, offre hesten eller hesten til A4. Her er det mange muligheter. Dette er skarpt. Ikke anbefale. Da skal du kunne litt. Men det her er jo 15 trekk med teori, og det er helt sikkert 10 trekk til også, hvis man skal kunne det skikkelig godt. Så det er stor forskjell. Her, hvis man spiller semislavisk og er villig til å spille løp av G5 og gå inn i disse gromsevariantene her, så det setter jo begge farger på en helt annen prøve enn hvis man spiller London, eller hvis man spiller en annen variant her. Kanskje man spiller noe sånt som dette. Dette er litt enklere for hvit. Og det aller enkleste for hvit er å spille C slår D5, og så få mer avviklet og mer balansert stilling for åpningen. Men alt dette her handler om stil og preferanse, og selvfølgelig hvor stor risiko man er villig til å ta, og ikke minst hvor mye arbeid man er villig til å legge ned i åpningsstudier. Det finnes utrolig mange muligheter, og det er veldig nyttig å prøve litt forskjellig. Det er egentlig det jeg prøver selv. Spille litt forskjellig, finne ut av hva man er mest komfortabel med og hva man trives med. Altså er det ikke så farlig om den åpningen ikke er så populær, det kan jo være en fordel også. For da er ikke motstanderen så forberedt. Magic Andy sier at han aldri helt har skjønt London. Hvorfor skal den løperen på F4? Nei, det er et godt spørsmål fra Magic Andy. Hva skal den løperen på F4? Nei, det er jo et flott utviklingstrekk. Kjemper litt om sentrum. Noe mer enn det har jeg egentlig ikke å komme med. Den står egentlig fint der. Flere ting sort kan gjøre her. La oss bare ta det mest klassiske D5. Sort okkuperer sentrum, og hvit spiller kanskje noe sånt. Løperen utenfor bondekjeden. Veldig, veldig sunt og fint spiller hvit. Kan spille på flere måter. Sånn, for eksempel. Kan hvit nesten spille på autopilot videre. Det er flere ting hvit kan bli møtt med her også. Kanskje C5. Spiller man kanskje E3, D5. Så kommer man kanskje med noe sånt. Så ser man her at plutselig så er det sort som har okkupert sentrum mest med disse bøndene her, men samtidig så har hvit en veldig sterk bondekjede her. Og så kan man fortsette slik med hvit, for eksempel. Så har man fått løperen utenfor bondekjeden. Det er en veldig stor forskjell på at den står der, enn at den står inne på C1, for da står den langt mer passivt. Selv om det også er spillbart da. Alt er jo spillbart i sjakk omtrent. Kommer et innspill fra chatten for Asio, så man kan slenge opp åpningsboken, og det kan man jo absolutt gjøre. Man kan også trykke på denne knappen her, da kan man øve mot computeren. Men ved å trykke på åpningsbok-knappen her nede, så får man opp et hav av muligheter. Og det her er jo hvor mange ganger de forskjellige trekkene er blitt spilt, og scoren til de forskjellige trekkene, og blar man litt lengre ned, så finner man et utvalg kjente partier, det kan man trykke på. Og så kan man få sett dette partiet da, og bladde gjennom det i ro og mak hvis man ønsker det. Så jeg vil absolutt anbefale den åpningsboken, Opening Explorer and Database and Table Base på LeetChess. Vil jeg anbefale den til alle, brukeren selv, veldig enkel å bruke også. Det er bare å trykke her, og så er det egentlig bare å bla. Hvis jeg har lyst til å se på siciliansk, så kan jeg bare bla her, og så har jeg lyst til å spille den kanskje. Da får jeg opp svart sine alternativer, og så får jeg sett på hva de gode spillerne svarer dette trekket med. Kanskje slag der. Så ser man hvit sine muligheter. Det er veldig greit å se hvor mange ganger de forskjellige trekkene har blitt spilt, og hvor godt det gjøres med disse trekkene. Jeg ser at Rokade er klart mest spilt, men også C4 har blitt spilt mange ganger, og resten av trekkene er nesten ikke spilt. Det må det være en grunn til. Det kan man selvfølgelig sjekke selv, eller så kan man ta teorien for god fisk. Det ville jeg gjort her, siden jeg har spilt så mange ganger mer enn D4 og springer C3, samtidig som vi ser at Magnus Carlsen, Caruana og Morosevic har spilt dette med hvit, så det er gode skussmål.
Fikk vi et spørsmål her. Hva gjør en Trompovski-spiller etter trekkrekkefølgen D4-E6? Ja, det er dessverre slik at man får ikke inn Trompovski da. Så da må man gjerne ha en plan. E6 har jeg ofte pleid å spille hvis jeg møter en som spiller Trompovski. For da får man ikke spilt denne løpet av G5-greia. Det eneste som gjør det er folk som prøver seg på en spansk igjen i ett minutt sjakk. Håper jo på at sort skal gjøre noe annet, og så kan man ta dronningen, men da kommer jo bare den. Og så får man ikke gjort det. Det man gjerne kan gjøre er å spille springer F3. Og så når springer F6 en lang gang kommer, sannsynligvis med en gang, så kan man spille løper G5. Da må man i midlertid være oppmerksom på at dette her kan bli en annen åpning enn Trompovski. Her for eksempel så har man fått noe som gjerne kalles for torre. Da har man fått denne løperen på G5. Det er veldig like disse variantene, London, torre og Trompovski. Med torre så har man denne bondestrukturen kombinert med løperen på G5. I Trompovski så er det kun den løperen på G5, ikke disse bøndene her. Da spiller hvit på en annen måte i sentrum. Mens i London så er det denne bondestrukturen, men løperen står på F4. Så det er fort gjort å bli litt forvirret her. Så det er lurt å ta seg en liten pust i bakken og bla gjennom åpningsboken i ro og mak. Med torre en veldig solid åpning. Sort kan spille slik for eksempel. C3, hesten ut, la oss si dit. Og så får man noe som ligner veldig på det vi så på i sted med London, bare at løperen står her i stedet for på F4. En liten forskjell. Men også selvfølgelig helt fullt spillbart. Også andre muligheter her selvfølgelig, utenom springer F3. Man kan spille E4, da blir det ofte en helt annen åpning. Da blir det noe helt annet man får ut av åpningsspillet her. Madeline 1991 spør om det er fransk åpning. Tenker kanskje på noe annet der, men fransk forsvar er det definitivt. Fransk åpning tror jeg ikke vi skal gå så veldig mye inn på, men det kan man da google hvis man ønsker det, så får man opp mye rart. Da får man jo da en E4 åpning, så hvis man pleier å spille D4 til vanlig, så er ikke det spesielt ønskelig. Kanskje man kan spille C3 her for å avvente litt, og så når den kommer så spiller jeg løper G5. Og hvis den, så kan man spille slik for eksempel da. Eller hvis C5, så E3. Dette har jeg spilt litt med hvit, og så har jeg faktisk spilt F4. Og grunnen til at jeg har spilt F4, det ser veldig stygt ut dette her, men dette er en bondeformasjon som heter Stonewall. Den er veldig solid, og da tar jo man voldsom kontroll i sentrum. Samtidig så er Stonewall gjerne forbundet med at man har løperen her inne. Dette er den typiske Stonewall-formasjonen, så at vi får ha den på G5 er luksus. Så det som gjerne skjer her, løper D3, kanskje den. Her har jeg spilt dame F3 faktisk, men springer F3 er helt fint det. B6, rokade, løper B7, og så springer E5. Veldig enkelt å spille hvit her. Og det som gjerne skjer, er at man sitter igjen med en løper på D3, som er langt sterkere enn den på B7. Her ønsker jeg hvit selvfølgelig å spille på angrep her oppe da. Og så kanskje sende tårnet rundt til H3, og så gi matt på H7. Det er den planen i denne varianten i sin enkleste form, men det er viktig i hvert fall å legge merke til at det har store fordeler å ha løperen utenfor bondekjeden enn innenfor, selv om den kan gjøre en god jobb innenfor kjeden også med tanke på forsvaret, spesielt E3-bonden, men bondekjeden er så solid at det er vanskelig å angripe denne bonden for sort uten at det går utover resten av stillingen til sort. Det er vanskelig å komme til her. Den kan alltid bare dekket opp enkelt med dame E2 for eksempel. Og hvis den flytter, så får vi bytte disse sortfelterne. Og hvit vil gjerne bytte disse to løperne her. For da sitter man igjen med en veldig god hvitfeltsløper mot en dårlig hvitfeltsløper. Det var en kjapp liten innføring i litt forskjellig. Så kan vi ha en mer detaljert økt dedikert til en eller to, tre åpninger hvis man ønsker det en søndag. Det kan vi gjerne gjøre. Kan vi planlegge litt, få inn noen forslag, og så er det bare å sende forslag til enten meg eller Jon Christian på Leaches, eller skrive i chatten her nå hvis man har mulighet, eller kanskje kommentere på Twitter eller Facebook eller hvor enn man befinner seg, så er det bare å fyre løs, og så skal vi ta det til følge. Da har vi et parti til, tenker jeg, med 5 minutter. Ok, kanskje vi kan prøve en annen åpning her. Vi kan prøve dette D5, da fikk vi ikke spille mot den karen der gitt. Prøver vi det en gang til. Fikk vi sort igjen, det var fint. Tenkte jeg å spille D5, jeg, siden vi var litt inne på det. Kan vi se om vi får bruk for det. Her møtte vi denne litt enkle varianten, som også kan være litt ekkel å møte. Dette her, absolutt ikke
Någon walk in the park detta här alltså. Får vi se. Dronning B3, skummeltrekk. Trua ned på B7, legger også press her. Jeg har heldigvis et trekk som dekker litt forskjellig. Springer A5. Truer dronningen, samtidig som det da dekket her nede. Nå skal vi se om, dette her synes jeg så litt rart ut av hvit. Jeg kan ikke ta den nå, og da tar jeg med dronningen, og så blir det litt, litt skummelt mot kongen. Jeg kan spille A6, men da tar han også bare den. Jeg tenker at det eneste trekket jeg har her, det springer C6, bare går tilbake igjen, men da kan jeg true den løperen etterpå. Fint, ja, spiller E4 til vanlig, men det er bra det å prøve litt nye ting. Det kan være veldig lærerikt, så det er bare å anbefale det. Skal vi se. Trenger ikke spille A6 riktig enda. Jeg spiller E6 først, tror jeg. Prøver å få ut brikkene mine litt, og så får den kongen i sikkerhet. Så kan jeg spille A6 etterpå. Ser vi det at nå gikk hvit bare direkte dit. Det var faktisk ikke så dumt. Det burde jeg kanskje tenkt på. Må jeg ta den? Det er jo mitt spørsmål her da. Hvis jeg slår der, tar jeg antageligvis tilbake med bonden. Og da har jeg et lite problem. Hvor skal jeg sette denne? Hvor skal den hesten? Det er ikke så lett å se. Så antagelig så er det lettest for meg å spille tårn C8 her, altså. Det er kanskje ikke helt, det er kanskje ikke noe åpningssuksess her nå. Jeg ble satt under litt press. Ja, jeg tror jeg spiller tårn C8. Jeg tror kanskje jeg gjør det. Får vi se om det, får vi se om det holder. Synes jo det er litt urimelig hvis jeg havner i trøbbel etter, etter 11 trekk. Men det ser ut som hvit kan slå her, og så slå ned her, og så vinne en bonde. Men det skal han få lov til. Jeg kan ikke gjøre noe med det. Det kan jeg ikke gjøre noe med enda. Jeg fikk han slått inn der, det var litt kjedelig. Bytte løper har jeg heller ikke så veldig lyst til. Spille C5 kan jeg jo gjøre, men da kommer jo hesten opp her. Jeg er litt trøbbel her nå, kanskje jeg kan gå dit med løperen og begynne å leke at jeg har noen trusler, men det ser heller ikke sånn spesielt imponerende ut, synes jeg. Jeg går hit jeg, og så prøver jeg å rokere, så får vi se om vi får til noe etterpå. Noe mer enn det har jeg ikke å rytte med her, tror jeg. En liten åpningsfinesse fra Iklov. Jeg må jo prøve å spille C5-er da, og få ut brikkene mine litt, så jeg gønner på her, jeg. C5, blir kvitt den etterhengende bonden. Dytter den litt fremme på brettet. Får vi se om det kan sette hvit på litt prøver. Det er jo det som gjerne er klue hvis man ligger materiell under. Det er å prøve å sette motstanderen på litt prøver, samtidig som man ikke går helt av skaftet, for da kan jo motstanderen bare sope inn materiell hvis man begynner å offre i vilden sky. Man må prøve å sette motstanderen på noen prøver, men la motstanderen tenke litt. Være seig, samtidig som man prøver å skape noe på egen hånd også. Nå kan jeg ta den, jeg kan også gå fremover. Jeg tror jeg går frem meg. Og så prøver jeg å komme hit etterpå. Kanskje jeg kan prøve å få tak i den løperen der og spille springer H5. Det synes jeg ser ok ut. For den der er irriterende, for den tar det feltet fra tårnet mitt. Så den vil jeg gjerne ha tak i. F6. Greit. Truer den vekk. Og så når han går dit da, så tar jeg, og så kan jeg kanskje spille F5. Så har jeg fått et svagt punkt i stillingen min på E6, men samtidig så har jeg fått en veldig god løper her da. Den går liksom på motsatt farge av bønnene mine i sentrum. Det er ofte gunstig da. Nå hvis jeg går hit nå, så går han bare inn hit. Så jeg tror ikke jeg skal gjøre noe med, med det bondefremstøtet akkurat nå. Jeg tror jeg skal la den stå der. Jeg tror jeg går hit. Eller skal jeg gå hit, kanskje? Vrien øvelse. Jeg tror jeg går til B6 med dronningen. Det ser mest aktivt ut. Og så prøver å følge på her etterpå med tårnet. Tok den, greit. Så går han sikkert inn hit, så nå kommer jeg til å gå ned med tårnet, og så doble etterpå. Doble tårn nå er jo min store plan. Gikk han dit med dronningen, det var helt sikkert ikke dumt det, altså, for all del. Jeg kan gå til C6 her nå. Og så prøve å komme på med enda et tårn, så får vi se om det holder.
ta der. Hvis han slår, så får jeg en fribonde i hvert fall. Da ser det ut som den overvekten han har med en bonde over, den tror jeg ikke er så farlig lenger. Det er jo selvfølgelig farlig, det er ikke bra i det hele tatt det, men jeg har fått en fribonde. Det tror jeg er gunstig. Jeg kan spille C3 her, selvfølgelig, og tvinge han til å hanskes med den bonden. Han kan gå bak der, men da kan jeg tvinge det tårnet vekk, så jeg er ikke bekymret for det. Men hvis han går hit med en gang, det kan jo kanskje være et bedre trekk, altså kanskje gå hit. Ja, han gjorde jo det, selvfølgelig, jeg skulle holdt kjeft. Da tror jeg går hit det, altså. Det er jo en aldri så liten felle her, tror jeg. Vi kan prøve å ta på E2 hvis han flytter det tårnet for langt unna, så plutselig ser den bonden vrien å stoppe. Sånn som nå, tar jeg den, og så går den bonden på, og så har vi vunnet en offiser, så vidt jeg kan se. Med mindre jeg har oversett noe fryktelig, men det tror jeg ikke har gjort. Så det her ser bra ut. Klarte oss med en offiser under, nå må vi bare fullføre partiet, men den bonden må han offre dronningen sin på, ellers blir det en ny dronning. Da kommer vi til å ha en løper til gode. Så da klarte vi oss, men det var aktivt spill. Det var ikke åpningsfantomet Joachim Nielsen i aksjon der, det var mer ja, litt som panikk på slutten, men det gikk. Da kan jeg gå dit og prøve å sikre meg den A-bonden. Kan han ikke dekke bakfra, for da går jeg bare bak her og spiser den. Og hvis han prøver å sjakke kongen min, så går jeg bare opp til F6. Der står den trygt og godt. Så jeg tror dette her blir seier nå. Får vi se da om det er det mer triks igjen for hvit her. Spiller G4 her, og så skal han sikkert skape en fribonde her. Det skjønner jeg, ja. G3. Absolutt ikke dumt. Spørsmålet hvor jeg skal gå med disse brikkene. Jeg tror jeg går bare helt ned igjen med løperen først, og så kanskje prøve å gønne på med disse eventuelt. Eller så må jeg bare få med kongen på et vis her. Jeg står litt passivt, så prøve å tvinge det tårnet der vekk burde jeg gjort. Så sånn, og må han bytte, eller så ryker den også. Da gjorde jo oppgaven litt enklere for sort. Den ja, bytte brikker nå. Jeg må bare passe på at jeg ikke bytter for mange bønder, for da blir det ofte fort remi. Og så må jeg ikke sitte igjen med kun den H-bonden, for den går inn på et hvitt felt, og den går på sort. Da er det velkjent at det er remi, så det må vi unngå. Men det er såpass mange bønder igjen her at det bør gå fint, og motstanderen ga også opp her da. Han kan bytte på her, men vi tar bare, og så går vi opp og spiser denne, så det bør gå relativt greit. Vi tar en til, vi. Så får vi se her hva vi møter nå når vi beat. Vi kan spille E4, det har vi ikke gjort i dag. Mot Revolt P. Revolt P. Vrint navn. Fransk forsvar, eller fransk åpning, som det ble ytret på i chatten her. Jeg har ikke noe spesielt på repertoaret mot denne varianten her. Jeg pleier å spille noe liksom pingelaktig som D3. Og så pleier jeg å gå inn her. Nå ble det jo en slags siciliansk variant ut av dette her, siden sort spilte C5. Dette systemet her heter King's Indian Attack. Dette oppsettet med hvit. Og det er egentlig et helt ok system å spille hvis man er litt usikker på hva man har lyst til å gjøre mot det ene og det andre. Men det er ikke noe man bør spille fast. Det er det nok ikke. Men det er ok. Det hvit gjerne ofte håper på er å få spilt H4 og H5. Og så hesten rundt til G4. Bonden til H6. Løperen til G5. Og så spiller veldig aktivt på kongefløyen da. Så man har... Hvis man prøver å søke opp noen gamle partier, så vil man finne gjerne Robert Fischer spille flotte angrepspartier i denne varianten her. Det er noe som har blitt brukt ganske mye av ganske mange gode spillere, så det er ikke noen dårlig variant, det er det ikke. Hvis jeg slår her nå, jeg har lyst til å gjøre et eller annet i sentrum her. Hvis jeg slår her, så tar han kanskje med bonden. Og da har jeg ikke så mange felter til brikkene mine. Men jeg tror kanskje jeg bør gjøre det for det å åpne på tårnet. Jeg tror kanskje det er verdt det. Ta med hesten, så er jeg fornøyd. Da har jeg et felt på E4. Ja, da gjorde vi selvfølgelig ikke det. Den kanskje. Hvis jeg går dit, så spiller han bare dronning B6. Jeg tror ikke jeg tjener på det. Tårnet 1 spiller jeg. Står litt passivt med hvit her, og det er gjerne det som kan skje da i King's Indian Attack. Hvis svart kan sakene sine.
så er det ikke så veldig stas for hvit likevel. Det er det ikke. Kan spille C3, men da inviterer jeg bare B4. Det gir jo svart enda flere sånn kroker å henge seg fast på, som det heter. Så jeg tror jeg skal unngå det for å løpe. Jeg prøver å manøvrere litt. Står litt trangt med hvit, men det er ikke nødvendigvis så veldig farlig det. Vi har god tid. Svart gjør ingenting, så vi kan manøvrere så mye vi vil. Så er det jo opp til svart da også. Han må også finne noe aktivt å drive med her. Det er ikke bare det heller. A5, da kommer nok B4 i neste trekk, tenker jeg. Det er jeg ikke så veldig redd for, må jeg innrømme. Jeg spiller løper F4 og inviterer litt bytter her oppe. Jeg prøver å bytte litt, og så åpne opp for den løperen på G2. Det tenker jeg ser ok ut. B4, den kan bare stå der, tenker jeg. Tror ikke det er farlig. Jeg prøver å bytte disse. Vil gjerne sitte igjen med den løperen på G2 der. Mot kanskje den, for den her vil alltid være litt sterkere. Byttet bort sort sin beste løper også, mot vår som ikke var sånn spesielt god. Så jeg er fornøyd med det. Skal sies det at det ikke er sikkert hvit står så fryktelig godt her av den grunn, men jeg tror ikke det her er så ille. C3, kanskje det er dags for å spille det. Tvinge sort å ta en avgjørelse her borte. Prøve å og legge litt press, samtidig så tar vi det feltet der, for den hesten der så jeg kunne gå inn der, og det var litt, det kunne blitt litt irriterende, så ja. Sånn, tok der, greit, tar tilbake. Ser ganske likt ut her nå, må jeg innrømme, det gjør det. Prøv å bytte disse kanskje, den var ganske god den. Ta vel med dronningen. Kan vi legge litt press på denne? Kanskje vi kan spille D4 her også. Så får vi våre bønder på sort felt, mens sort sine er på hvite felter. Det ville vært en gunstig mulighet. Nå ser vi at sort prøver å lure oss litt her. Hvis vi tar den, og så dronning slår, og så tar på C5, så kommer i stedet dronningen ned til B1, løper F1, og så løper H3, og så kan vi bare gi oss, for da blir det matt på F1, så det må vi unngå. Vi kan ikke la oss friste den muligheten der, så her må vi gjøre noe annet. Vi må spille noe sånt som dame C1 eller dame E1. Eller flytte tårnet fra linjen. Flytte tårnet fra linjen har jeg ikke spesielt lyst til. Vi kan jo selvfølgelig også slå, og så bare lufte. Det tror jeg kanskje er enda bedre. Og så spille H4. Og få litt plass til brikkene våre. Sjakker nok der uansett, tenker jeg. Men vi har fortsatt denne trusselen på C5, så jeg tror ikke dette her er så... så ille. Tross alt så har sort en litt luftig konge. Mer luftig dette enn dette, for her kan kongen gjemme seg på H2. Her står kongen litt åpent. Det er alltid en mulighet til å sjakke her. Det kan være greit å huske hvis man lurer på hvilken måte man skal lufte og gi litt plass til kongen på i sluttspillet, at det har veldig stor betydning for kongesikkerheten, hvilken mulighet man velger. Ja, jeg tenker at kongen kommer nok til å gå opp her på et tidspunkt nesten uansett, for å komme seg unna eventuelle sjakker på B1. Gikk han dit med dronningen, det var nesten som forventet. Nå kommer han nok til å spille D4 selv. Det tror jeg er planen til sort. Jeg tror kanskje at, ja, hvis vi spiller D4, så spiller han C4, så er den her litt ille ute. Det ønsker vi ikke. Hvis C4... så kommer han til å ta og spille en dronning D4, tror jeg. Ja. Nei, vi har stått bedre før, det har vi gjort. Jeg har ikke spilt så veldig ambisiøst i det partiet her, må jeg innrømme, men... ja. Da kanskje vi skal gå ned her og så prøve å komme oss inn i B-linjen. Jeg går hit der, så prøver jeg å komme hit, samtidig så har jeg denne muligheten her åpen. Og hvis han spiller nå D4, så slår jeg, og så henger det på A5. Så det kan han ikke gjøre. Vi har en sånn lite press på den bonden på A5. Litt svak, han kan gå til A4, og så fastlegge den. Men jeg er ikke redd for at den bonden skal fastlegges på sort felt, for da kan han aldri bli angrepet av den. Så da har vi liksom en brikke hver til å angripe og forsvare, og det går omtrent i null det, så... det bør være greit. H6, ok. Et ventetrekk, da tar jeg og forsyner meg her, tror jeg, eller nei. Ja, jeg tror jeg spiller D4. Ja, denne kongesikkerheten her, denne bondestrukturen og løperen på G2 og kongen på G1.
Det varierer jo selvfølgelig helt fra stilling til stilling, men det her er noe som gjerne skal være ganske solid. Men selvfølgelig, hvis motstanderen har en hest, og du blir tvunget opp her, og så kommer det en hestesjakk på G4, det er klart at da er det veldig stygt. Det kommer helt an på hvilke brikker som er igjen, rett og slett. Men generelt så skal ikke det her være noe dårlig struktur. Da har vi låst her, og så har vi også fått B-linjen, men samtidig så... Det er vanskelig å komme unna, for den bonden her, den trenger jo konstant beskyttelse. Kan vi prøve å få til det samme mot denne da? Det er jo det eneste håpet her. Konge G2. Ja. Kan vi kanskje prøve å komme oss opp her da, altså dekke her og true litt forskjellig, men han kan alltid bare... Ja, han gjorde det. Så spiller jeg A4, så prøver jeg å invitere til litt bytter og litt forskjellig her. Han kan prøve å ta den ved å gå hit, men da henger det der, og så får vi se hvem som kommer best ut av det. Så har vi dårlig tid også. Selvfølgelig har vi det. Så da får vi bare henge på her, tenker jeg. Da har vi B5. True litt forskjellig. Den og den. Jeg skal litt til å få avgjørende angrep her, altså, fordi det er så lite brikker igjen på brettet, så det her tror jeg blir vanskelig, men vi kan prøve. Sånn. Det var kanskje litt dumt å gå dit, men han kan alltid bare gå der. Jeg spiller G4 selv, jeg tenker jeg. Ta det feltet der. Det kan jo fort bli remi, dessverre. Det er litt kjedelig resultat, spesielt i lynsjakk. Men jeg har jo bare 14 sekunder, så hadde jeg vært han, så hadde jeg spilt litt fortere her og prøvd å ta meg på tiden. Det er fullt mulig å gjøre det. Ja, da ble det noen bytter her da. Jeg vet ikke helt hvordan vi klarte oss her, men kan han gå dit? Jeg vet ikke om jeg har lyst til å bytte her. Uff, nei, det her ble jo voldsomt komplisert. Prøv å komme i grunnt her da, og så få sjakket. Ja, det er ikke sikkert det her er så fryktelig enkelt. Ja, dette blir nok vrient, ja. Gå hit, kanskje. Prøv å true litt forskjellig. Ja, true litt forskjellig gjorde vi jo ikke. Det var bare tull det her. Ja, ja. Dette blir nok vrient, tror jeg, å få poeng i. Med litt dårlig tid. Ja, uff da. Nei, dette er jo sikkert tapt også. Vri innstillingene her. Vi har jo bønder langt fremme begge to. Kunne spilt fortere der, men partiet i seg selv var greit nok. Kom inn et spørsmål her. Vil du faktisk bytte A-bonde mot D-bonde? Det var et litt kritisk spørsmål. I den stillingen her, tenker jeg. Det var rundt her jeg nevnte det. Om jeg faktisk har lyst til å bytte, tja, det ville vært spennende. Den eneste måten hvit kan prøve å vinne på her er å skape noe ubalanse, for her får jo sort akkurat dekket begge sine svakheter, og hvit står litt bedre, men det er vanskelig å komme videre. Så absolutt, hvis jeg skal forsøke å vinne, så vil jeg definitivt gjort det. Utenom det så blir det bare stående her. Jeg fant ikke noen annen måte å komme videre på. Men det hjelper jo selvfølgelig ikke å spille supertrekt. Der fikk jeg jo muligheten til å skape litt av min motstander, men her spilte jeg nok både for dårlig og for tregt, tror jeg, dessverre. Ja, absolutt skummelt å gi sort en fribonde langt her unna. Det er jeg helt enig i, altså, absolutt. Men samtidig tenker jeg, hvis dette her skjer da, at sort får den og vi får den, så spørs du helt hvilke brikker som er igjen på brettet. Hvis det er dronningsslutspill, så kommer ikke dette her til å være farlig i det hele tatt, tror jeg, for da kommer jeg til å få evig sjakk hvis jeg ønsker. Men... vi tar også en fribonde som kan gå ganske fort, så det blir en konkret vurdering, men det var eneste måten hvit kunne få noe spill på, tenker jeg i hvert fall. Om det var bra eller nei, det måtte vi nok ha brukt litt mer tid på å finne ut av det, men jeg fant ikke noen måte å gjøre fremskritt der på. Det var solid spilt av min motstander. Vi tar en til, vi. 5 minutter. 5 minutter er fint å spille på nett hvis man ønsker å få litt læringsutbytte. 3 minutter går kanskje... Går ganske fort. 1 minutt, det er nesten håpløst å lære noe av. 5 minutter synes jeg er minimum hvis man skal prøve å få lært litt. Skal vi se her, ja. Dette systemet her er det mange som liker å spille i Blitz.
nøyaktig hva man bør spille her med sort vet jeg ikke, men men mange muligheter. Man kan spille bønnene slik. Madlan ønsker et parti med et fullstendig uprovosert offer. Det kommer nok i dette partiet her da, kan vi si. Fullstendig uprovosert offer, greit. Jeg skal prøve å diske opp med det. Nå spilte jeg den varianten. Litt mindre aggressiv kanskje enn å spille bonden til E5, som tar mer kontroll på D4, men samtidig så svekker det ikke D5 og F5 så mye. Så det er kanskje litt mer forsiktig, men også mer ja, strategisk sunt trekk, vil jeg si da. E5 er... E5, det er også sunt selvfølgelig, men det har sine ulemper med at man svekker feltet på D5. Så er det mange som... Det er en liten hilserunde i chatten her, det er hyggelig det, bare å bli kjent selvfølgelig. Nå spiller jeg Tornby 8, for jeg antar at min motstander kommer til å rokere langt siden han har kjørt på med bønnen her borte og peker ned her. Så jeg prøver å være litt frem på da. Så jeg spiller B5 nå, altså hvis min motstander rokerer kort, så er jeg for så vidt fornøyd med det, for da har han eller hun svekket seg ganske kraftig her borte allerede. Og jeg merket også at jeg ikke rokerer enda, fordi jeg ønsker å vente på min motstander som rokerte kort. Da er det kanskje greit å prøve å rokere snart. Samtidig så har min motstander litt press på H6. Så det må jeg løse først. Det er problemet der. Jeg spiller først A4. Prøver å spille A3 og skape litt press med hjelp av løperen min her. Motspill, kaller man det. Så får vi se hva min motstander eventuelt svarer med. Dette blir nok dagens siste parti også, tror jeg. A3, tenker jeg. Nå har jeg fått brytt opp hele bondestrukturen her oppe. Og så vet jeg ikke helt hvordan jeg skal gjøre det nå. Om jeg skal ta der, eller ta der. Jeg tror jeg tar den. Så spiller jeg dronning A5. Så har jeg litt press her nede. Ikke sånn superfarlig riktig enda, men jeg er ikke misfornøyd med dette. Kan jeg komme inn med tårnet her også? Altså, nok en gang, det haster ikke å rokere. Min motstander har ikke gjort noe forsøk på å angripe med noe særlig i midten, så den står trygt her. Det ville derimot vært mye farligere å rokere her. Da ville jo den for så vidt vært i slag, men også kunne motstanderen min fått en mulighet til å kjøre på fløyen her. Så greit å vente litt. Tårn B2. Prøv å komme litt inn i stillingen her. Ta med tårnet, eller ta med dronningen. Litt usikker, ta med tårnet. Og så går han på der. Greit. Det var sikkert ikke så dumt spilt det. Kanskje jeg var litt grådig ved å slå her. Kanskje jeg burde gjort noe annet. Det er vanskelig å si. Vanskelig å si. Jeg velger å slå den i hvert fall. Også hvis slag der, så kan jeg... Nå kan jeg faktisk rokere. For nå er den dekket av dronningen på A3, og så kan kongen slå løperen på G7. Så foreløpig så har vi en bonde, eller to over her. Vi har vel en bonde over, så jeg kan se. Men kongen er litt utrygg. Nå spiller jeg E5, og så får jeg løperen ut på E6, og så er jeg veldig fornøyd. For nå har jeg fått alle brikkene ut, og jeg har en bonde over. Disse brikkene her er jo... Det ser kanskje litt rare ut, men de står begge på tredje og andre raden, og der står de ganske bra. De har god kontroll på de hvite brikkene her borte. Kan ikke spille F4, for da henger den hesten, så jeg har faktisk en god forsvarsbrikke her i dronningen. Kan jeg spille tårn C8 og prøve å bytte brikker og så, men jeg vet ikke om det er nødvendig. Tårn C8, tårn A8. Litt usikker her. Skal vi se. Jeg vil jo gjerne beholde den bonden, selv om den er litt svak, så vil jeg gjerne ha det materiellet mitt. Jeg har ikke lyst til å gi det bort. Springer C8 ser litt passivt ut, men jeg går dit likevel, dekker denne bonden. Skal vi se, altså dronning B2 etterpå. Kan jo være lurt, men igjen, spørs hva motstanderen min gjør nå. Jeg har ikke så veldig mange felter til dronningen da, det lager merke til først nå faktisk. Så den står ikke så godt der nede. I en sånn stilling som dette her, så er det viktig å ha litt tålmodighet. Den bonden her, den står dårlig. Skulle heller hatt den litt lenger fremme. Den står litt svagt, under press. Men samtidig så er det en bonde mer for sort her.
Så hvis vi spiller tålmodig nå, så skal vi klare å få brukt den bonden til noe fornuftig. Jeg prøver å bytte litt her. Det er visst lurt når man har materiell over, har jeg hørt. Bytte dronning. Samtidig så truer jeg denne, og så vil han ikke forsvare dronningen sin, så da tar jeg den. Takk, det var hyggelig. Det var kanskje ikke helt meningen det. Han skulle helt sikkert slå først, eller jeg vet ikke helt. Men hvis han slår den, så slår jeg tilbake med tårnet, og så har vi fortsatt en bonde over der. Så er det motstanderen som må finne ut av dette her, hvordan han skal få tilbake den bonden. Det blir ikke noe uprovosert offer her. Det blir kanskje av motstanderen min da. Det var jo ikke helt uprovosert heller. Vi prøver et parti til, og så skal vi se om vi får til noen uprovoserte slag på G4, eller hvor enn Kristoffer ønsker at vi skal offre. Det var jo et ønske fra ham det, om å få til et uprovosert offer i et parti. Offerspill, må jo klare det. Gyve på i hållinja, ja. Vi kan jo prøve en Madland 1991 spesial i neste parti. Da tror jeg faktisk jeg tar et 3-minutters parti og går mot egen læresetning her. Prøver å få litt kjapp parti, og da tar vi en Madland 1991 spesial siden dagens siste. Da spiller vi H4. Gyver på i hållinja. Dette er ikke å anbefale, men vi prøver likevel. Løper C5, ja. Det var sikkert ikke dumt. Jeg går dit likevel. Så tar han den, ja. Da gyver vi på. Man kan ta den nå, han, hvis han vil det. Det er ikke sikkert det jeg har noe spesielt her, men ok. E3. Her har vi offret 2 bønder og en kvalitet. Så får vi se om vi får til noe her. Nå ser jeg for meg, det var kanskje litt mange uprovoserte offre her, men ser for meg flott spill her oppe nå. Ja, ja, her har vi allerede fått litt spill. Vi kan få hesten inn på F6. Dronningen står litt bort igjen på A1, men la gå. Får med den, så blir det god stemning her, tenker jeg. Inn her. Røre litt rundt i gryta, må til det. Her har vi jo ingenting, dessverre. Dronning D1. Nei, da går han bare til G6 med... Ja, den her må nok hjem igjen, rett og slett, tror jeg. Til D5. ja. Nei, jeg ser for meg at på sikt så vil denne dronningen komme med her. Kanskje allerede, faktisk. Og på sikt så kan hestene lage trøbbel for sort. Men ja, tårnet ned til H2 da. Late som vi er litt gode. Ikke sette det på H1. Sort vil bytte brikker. Ja, ettersom jeg er veldig lysten på det nå etter å ha offret halve huset. Men vi går ned igjen. Og på sikt så tror jeg dette her kan bli ganske gunstig for hvit, faktisk. Hvis den kongestillingen blir stående og sånn, ja. Kan vi allerede begynne å sjakke og gyve på her. Går jeg på. En binding her, den så han jo selvfølgelig. Det var jo kanskje litt enkelt. Ja, det var kanskje det. Det var populært dette her tydeligvis. Nå tror han jo tårnet mitt også. Det var litt dumt å sette det der. Det var tullete. Vel. Ja, skal vi bare flytte det tårnet? Det føles jo veldig tullete hvis jeg gjør det. Kanskje gå her, gå på, gyve løs enda mer. Nei, det kan umulig være godt. Da vi går til G3, og da kom C5. Ja, det ser fryktelig stygt ut dessverre. Nå ryker jo hesten også. Vi prøver, jeg står tårn under, kanskje vi bare skal gi oss. Ja, vi kan prøve litt til da, for så vidt. Her tror jeg ikke de beste visjonene klarer å rettferdiggjøre den materielle undervekten dessverre. Her står vi så grusomt, men det er jo håp da, sikkert, eller? Den ja, akkurat. Vi prøver å dekke oss litt opp her kanskje. Litt sent å begynne å gjøre det. Kunne spilt den. C3, ja, vi dekker oss litt opp og håper at det kommer bedre tider her. Kanskje springer C5 nå, og så gir han sjakk. Det ser ikke helt dumt ut det. Den ja, G4, maks låsing her. Kong E3, her er vi låst fullstendig. Er det opp til min motstander å klare å slå meg med tårn under, eller tårn mer for han? Jeg har tårn under. Tårn H1, prøv å få med den bassen her da. Rundt her og bryte opp. Bruddspill her borte.
Nei, han vil ikke det. Jeg prøver likevel, jeg. Kommer denne hesten din her, da. Det ser fryktelig ekkelt ut. Også der, ja. Ja, det er ikke pent dette her, nei. Her må jeg jo bare være en pent nødt til å... Ja, ja, da fikk jeg i hvert fall slått inn her. Det var jo ikke, var ikke noen stor seier akkurat, men ja. Slå her, kanskje. Ja. Dette var det, tror jeg. Vi kan ta den da. Og så slå her, og så se om vi får røsket med oss en bonde. Ja, ja, her blir det vel matt da, tenker jeg. Men vi går hit. 21 sekunder igjen, og tårn og offiser under. Nei, to tårn under er vi, ja. Det er såpass, ja. Ja, ja. Den henger også. Her var det ikke så veldig mye effekter med dessverre, men det var det partiet man fikk med uprovoserte offre. Jeg tror ikke vi skal gjøre det til en vane. Tror jeg er en gaffel da, det var jo greit. Sånn. Fikk ikke noen gaffel der, nei. Intet gaffelspill. Gå på her. Opp. Kan bare gå dit, og så er det matt. Nei, det er det ikke. Jeg dekker det med løperen, det var jo genialt. Ja, hvor skal jeg gå nå da, hit? Dette bør du klare, venn min, å matte meg her. Ja, da gikk jo det smertefritt. Ja, søren. Ja, vi tar en rematch på den, og så prøver vi å spille litt ordentlig, kanskje. Hvis han vil det, da. Det er ikke sikkert han vil det. Han tenker vel at jeg er helt... Helt gjerne død etter den oppvisningen der. Men vi prøvde oss med en litt sånn hjemmesnekra... Det var jo på anbefaling, eller anmodning fra... Hva er det russer, ja? Fra Kristoffer. Det er hans patent. Mulig jeg spilte det feil. Men jeg tror åpningen skal spilles med maksimal risiko. Og det gjorde jeg jo her. Og så fikk jeg sånn tilsynelatende litt spill her, men så... Det ble for diffust og for lite konkret. Her kunne jeg kanskje spilt noe annet. Kanskje den, men ja, ja. Vi tar en liten en til, og så tror jeg vi sier takk for i dag. Men først et siste parti, og mens vi spiller denne, så vil jeg bare nok en gang minne om da hjemmesiden vår, som ser sånn ut. Vi kan bare oppdatere her. Her er neste ukes arrangementer oppdatert. I morgen er det Bullets fra 8 til 9, og så har vi klubbkveld her i Oslo i lokalene. Inngang Pilestredet 10, klokken, fra klokken 6 på tirsdag. Så hjertelig velkommen der, uansett om man er medlem eller ei, eller ikke har spilt så mye sjakk, eller bare er litt nysgjerrig på å se hva det er for noe egentlig, så er det bare å dukke opp. Og så gjerne følge oss på Twitter, Facebook, og følge med på nettsiden. Også på disse streamene her, så får man litt informasjon. Så nok en gang, offerspill.com, der står alt dere trenger å vite. Så det er også link til disse... videoene fra Twitch på YouTube hvis man mot formodning ønsker å se mer av meg eller Jon Christian eller Magnus på nett, så er det bare å skru på. Ja, den patenten til Kristoffer blir jo opplyst om at nå den H4-varianten fungerer hvis best på pub på lørdagskvelden, en sen lørdagskveld. Det stemmer nok, burde jeg kanskje skjønt, men jeg har jo røke på den selv, jeg. Den H4-varianten er ikke dum den, men det er kanskje opphavsmannen som må kjøre den neste gang. Vi får huke inn Kristoffer på denne streamen en gang, tenker jeg, så får han vise oss hvordan det er. Spill til B4, lite triks, prøver å lure motstanderne mine her. Hvis han tar den, så kommer sjakk her, og så tar jeg løperen, så den kan han ikke ta. Han tok den i stedet. Nå tar jeg med bonden for å hindre at den ryker. Samtidig så vil jeg ha litt trygghet for en konge. Den bonden kan alltid gå frem senere. Så er det ikke sikkert den kommer til å være der resten av partiet. Nå spiller jeg D5 for å prøve å åpne opp litt for brikkene mine. Han spilte springer A5. Da spiller jeg bare dronning B6 sjakk. Nå kan han spille dronning F2, altså. Det er litt irriterende. Veldig irriterende er det faktisk. Da kommer jeg til å ta den. Ja, da gjør jeg det uansett i hvert fall, for nå vinner jeg en bonde, så nå er jeg veldig fornøyd. Nå kan jeg ta der også da. Jeg tror jeg gjør det, og så slå inn her. Nå må han redde den, og så kan jeg slå inn der i neste. Så ser dette her ganske godt ut for sort.
Da har jeg den løperen her som er lett å glemme, men den står her. Når den F-bonden går frem, så kommer den til å bli ekstremt sterk nå. Så ser vi jo plutselig det at den er kanskje best på brettet. Selv om den hesten også kommer til å stå godt på C4 da. Hvit står materiell under her og har en kongestilling som ikke ligner noe annet enn, ja. Det ligner litt på det partiet jeg hadde i sted faktisk. Så det her bør være bra for oss. Vi tar den vi, og så rasker vi med oss den der. En gratis bonde. Ikke å forakte det. Hvis han går dit, så tenker jeg bare å gå ned igjen her med løperen. Så dekker jeg det i den brunnsfeltet på E7. Og så kan jeg begynne å bytte tårn og kanskje foregår i denne bonden her. Så får vi se. Jeg har også en overvekt her med 4 mot 2. Det er en dobbeltbonde der. Så det tar litt tid å få den av gårde i slutspillet. Men det er 2 bønder ekstra. Så det bør gå. Ok, tårn E2. Dobbelt her. Så jeg kan ikke bytte riktig enda. Springer C4, kanskje kommer seg inn her, men jeg tror ikke det er så veldig farlig. Det som i midlertid er farlig, hvis jeg spiller A5 da, så kommer en gaffel der. Det ønsker vi ikke, så da tror jeg jeg skal bare først bruke litt tid på å få... ja, hvis jeg går dit, så kommer jo tårn E8. Det var ikke så enkelt dette her likevel. Kanskje jeg skal bruke litt tid på løpet av C3, og så bare bytte tårn. Jeg tror kanskje det er vel så greit. Den løperen er veldig god, for den dekker jo disse feltene her, som gjør at tårnet hans ikke får noe aktiv rolle i slutspillet her. Nå får jeg bytte tårnet i E-linja, med mindre han går dit. Eller hun. Kan bli flinkere til å si det. Og så kom springer E5. Det tror jeg ikke er spesielt lurt, for nå kan jeg spille F6, og så er det en binding her. Hesten kan ikke flytte, og samtidig dekke tårnet, så da vinner jeg hesten, eller tårnet. Og da er det nok oppgitt fra hvit sin side. Tror jeg det er kroken på døra, dessverre. Ja, hvis du tar tilbake det trekket, det tror jeg vi sier glatt nei til. Det tror jeg vi sier nei til, ja. Der var det 0-1. Ja, litt dumt å spørre om takeback etter at man har gjort en sånn blunder bare. Det var jo ikke noe sånn mouse-slip eller noe sånt involvert, så da... Da godtok jeg ikke det. Hadde det vært en helt lik stilling og det kom en sånn åpenbar tabbe der, så ja, kunne jeg kanskje vurdert det, men man får ikke takebacks i sjakk dessverre, så det er greit å ikke bli vant til å gi det på nett også, synes jeg. Men ok, det var et greit parti. Fikk spilt litt en litt annen åpning. Dette er jo Burns åpning da, det er jo F4. Magnus Carlsen har til og med spilt det, men det er nok mest på gøy, for det er ikke noe sånn spesielt god åpning, men helt ok. Får en litt spesiell stilling. Det hvit burde gjøre her da, det er grunnen til at jeg spiller G6 så fort her, er at hvit ofte ønsker å spille slik. Ved at jeg får løperen min her med en gang, så blir det umulig for hvit. Da har vi på en måte lurt hvit litt grann da. Da får ikke han inn det ønskede systemet, og da blir løperen, man bruker litt tid på å få den der i stedet, altså der, altså. Blir den plutselig litt, oi sånn, blir den litt mer sårbar da, for angrep som vi så i partiet her med B5 da. Så kom dette en triks her. Jeg trengte ikke spille A5, for det kunne bare gå på med en gang da. Ja. Her burde nok hvit spilt dronning F2, men jeg kommer nok til å ta den likevel. Altså dronning slår, A slår, springer slår, og så slår på F3. Og så henger det på B2 til slutt, så kommer det nok en gang til å være godt for sort da. Det kommer til å bli like mange bønder som i partiet, tror jeg. Nei, det hadde bare blitt én bonde over, ikke to. Her ble det 2 bønder over. Så det ble grei skuring. Ja, jeg tror det var greit for i dag egentlig. Jeg holdt på en times tid med bare rør som vanlig, men fått noen tips og innspill til hårfrisyren min og til innspill angående neste søndag. Da var det åpninger som var aktuelt igjen. Bare å sende inn tips her i chatten nå mens dere har sjans. Vi holder den litt åpen etter streamen hvis folk ønsker å, ja, kommentere litt, eller prate, eller bare foreslå ting til neste gang. Ris og ros, så er det bare å fyre løs med det. Ellers så heter jeg Joa BN, som dere ser her på Leeches. Det har dere sett når jeg har spilt litt partier i dag. Her. Det er bare å sende en melding hvis dere ønsker å komme med noen innspill til tema på stream og så videre. Det er lav terskel for det, så bare fyre løs. Så vil jeg bare minne om nettsiden vår med...
Kom det arrangementer her i denne boksen til høyre, og så legger vi ut artikler etter hvert som det skjer ting og tang, og så er vi også veldig aktive på Twitter og Facebook. Der kommer det oppdateringer om om streams og spesielle arrangementer og ting og tang, så følg med. Så tenker jeg at vi sier takk for i dag, og så ses vi igjen kanskje i morgen, kanskje vi streamer denne bulleten i morgen. Ellers er det klubbkveld på tirsdag, og så er det også fast streamingdag på onsdag. Så ses vi i hvert fall da.
Yeah.